Hei folkens, Marius Wirhol her, og velkommen til litt mer karrieremodus-kos. Det var den andre episoden av min karrieremodus-serie med Swansea. Vi har ikke kommet så veldig godt i gang, men vi skal komme oss litt mer i gang etter hvert. Men som dere ser, så er jeg ikke inne på karriere nå, men jeg er gjennom ESFC-katalogen fordi at vi skal få ordna med økonomisk oppkjøp. Altså, vi skal få nye eiere på karrieren vår. For dem som ikke vet det, så vil det gjøre det så at vi får mer penger på karrieren gjennom nye eiere. Gi oss mer overgangspenger og mer lønnsbudsjett. Men dere ser at avisene fikk greier på våre nye eiere, og det står at det er en ny æra på gang i Swansea City, og det får vi virkelig håp på. Men etter å ha sett gjennom laget, så fant jeg ut at jeg definitivt trengte en ny venstreback. Jeg så blant annet på Mbaye, som Calafrisi har i sin karrieremodeserie. Men jeg så også på Jethro Williams fra PSV. Det er jo veldig lett å bare gå for Mbaye og gjøre akkurat de samme overgangene som Calafrisi. Men jeg vil veldig gjerne prøve på litt andre ting enn han, da. Teste ut andre spillere. Så vi valgte til slutt å gå for Jethro Williams. Av den grunnen egentlig at jeg ville teste ut han. Han var riktignok 1 år yngre, nei, eldre enn Mbaye. Så vi valgte heller å gå for Jethro Williams, for at vi ville prøve den ut. Og jeg tenkte jeg skulle legge til en spiller, men jeg tenkte at til slutt at det kom til å bare bli uinteressant tilbud fra PSV sin side, og jeg valgte å ikke gjøre det, da. Så vi lå inn et bud på 3 millioner for å se hvordan det eventuelt gikk. Men der ser vi det er allerede spekulasjoner om at Chelsea prøver å signere Karim Benzema. Og overgangsvinduet er virkelig i gang allerede. Men vi fikk melding fra PSV om at vårt tilbud på Jethro Williams var for lavt. Og vi måtte virkelig få det litt høyere. Så jeg valgte egentlig å legge inn et bud på 4,2 millioner. Og ja, jeg følte meg ganske trygg på at jeg skulle få Williams, da. Jeg følte jeg hadde såpass mye penger, så det hadde ikke så mye å si om jeg bydde litt eller noe her. Men jeg ser at Inter også er ute etter Karim Benzema. Og virkelig blusser opp til en kamp mellom Inter og Chelsea om å signere Benzema. Og overgangsvinduet er virkelig i gang, noe som er veldig spennende. Men vi ser til slutt at Chelsea vant kampen om Karim Benzema, og oh my god, hvordan skal kampene mine mot Chelsea bli? Chelsea er såpass sterkt lag, og i tillegg så har de sikra seg Benzema. Jeg lå inn et bud på en av City sine spillere uten å få han, så jeg gitt egentlig til slutt opp. Men vi fikk akseptert tilbudet vårt fra PSV på Williams, som betydde at vi mangla bare kontraktsforhandlingene igjen. Og jeg måtte sette opp lønna hennes og en 4-årskontrakt. Og i tillegg så satte vi vel opp Williams til slutt som en viktig førstelagsspiller. Og det kommer han absolutt til å bli, fordi at jeg ikke har så mange gode venstrebacker. Så jeg håper på at Jethro Williams vil ha et veldig bra potensial og virkelig vokse i klubben. Det er egentlig det jeg ville ikke signere så mange av de store stjernene. Jeg er mer ute etter å signere de yngre spillerne som virkelig kan bli gode etter hvert. Det er det som er artigst med karriere. Men vi mangler også en midtbanespiller. Først og fremst en defensiv en. Vi hadde jo offensive midtbanespillere som Michu og Guzman. Men vi så på Fernando der, som spiller for Grêmio i den brasilianske ligaen. Og vi ser i utropstegnet at han viser et stort potensial. Og vi var virkelig gira på å signere Fernando. Så vi valgte å slenge inn et bud på han. 20 år og allerede 75 rate av spiller. Vitner om at herre blir en spiller for fremtida. Og jeg fant ut at det var ganske smart å lese den kommentarer om direktøren
Nei, kommentarer fra direktøren om ja, jeg leste vel ikke det i første omgang, men neste gang, uten å spoile egentlig, så valgte jeg å lese det som sto øverst. Det var virkelig smart, for der står det en antydd bud, da, som de ville ha. Så det var veldig smart å komme seg innenfor den. Men vi fikk akseptert kontrakten til fra Jethro Williams sin side, som betydde at vi fikk en ny spiller, og avisene fikk greier om det. Og det snakkes en del om nyrike Swansea, som er litt artig, da. Jeg liker dere avisartiklene. Det er veldig artig, og det gir det mer realistisk preg, da. Men Spurs ser ut etter Higuain, og i tillegg så er Juventus ute etter Manuel Neuer. Som jeg syns var litt rart, for at Juventus har jo kjent for å allerede ha en bra keeper i Buffon. Men i tillegg så var de ute etter Neuer, som gjør at de ikke kommer til å ha så store problemer i forhold til keeperplassen. Det er to verdensklassekeepere. Så hvis vi møter Juventus, så kommer vi til å slite og score på dem. Men vi ser at vi fikk ikke akseptert budet. Men her leser jeg det mellom 6,5 og 7,4 millioner. Så jeg valgte å komme rett over 6,5 med et bud på 6,7 millioner. Og ja, det var veldig smart egentlig å lese det her. Og avisene snakker om en kamp mellom vår tidligere venstreback Taylor og Williams. Men det ser også at Real Madrid er ute etter Gomez. Og det er noen utrolig store overganger det var snakk om. Men foreløpig så er Benzema den største overgangen som har foregått. Men i tillegg så er Manchester City ute etter Özil. Og det virker som at Real Madrid blir nesten robba over spillere. Men foreløpig så er det bare Benzema som har forlatt Real Madrid. Men vi fikk akseptert budet vårt på Fernando. Som betydde igjen at vi mangla bare kontraktsforhandlingene med han. Og han ville gjerne ha en fireårskontrakt med oss. Og en spillelønn på ja, minst 10 000 euro per uke. Og vi satte ham opp som viktig førstelagsspiller. Men nå nærmer vi oss slutten på denne episoden. Og dere får se i neste episode om vi får signert Fernando. Legg igjen en like hvis du likte denne episoden. Og abonner for flere karrieremodusvideoer. Så snakkes vi igjen. Ha det bra.